Og da må vi tilbake med Blåsemafiaen! Hallo! Det er så deilig å se dere! I like måte! Energinivå bare er huff! Ja, men altså! Det nærmer seg fina, men! Det er så mye som har skjedd siden sist. Altså, det begynner jo å bli en del uker siden. Ja, det gjør det absolutt, absolutt. Det har skjedd masse. Så for vår del handler jo det om lettrusbevegelsen, som bare, altså, det er så gøy. Absolutt, det er herlig å se dere. Camilla er på plass allerede. Hei, gjengen, sier jeg. Hei. Hei, hei. Åh, det er så gøy, det er så deilig. Altså, vi har jo sittet nå i 6 uker snart og pratet med alle artistene og gått liksom fra ene mandag til fredag, og så plutselig var lørdag og mandag igjen, og nå er vi altså endelig her, og nå må dere bare fortelle oss. Og hva er det som har skjedd siden sist vi snakket sammen? For det har vært litt litt. Ja, altså, nei, du, vi er aktive. Vi holder på. Nei, altså, hvis vi skal bare... Det har jo vært et fantastisk engasjement siden delfinalen. Vi ønsket jo å fronte det miljøet vi er så stolte av, å være en del av, og inspirere barn og unge til å drive med musikk. De har virkelig fått fotfeste gjennom da, den lett lusbevegelsen. Og vi har bare stått på siden av det. Så den har vokst og vokst og vokst. Nå er vi jo 11.000 i en Facebook-gruppa. Og den Facebook-gruppa skal jo leve lenge etter på en måte en finale. Det skal jo være lett lusbevegelsen. Og vi har på en måte... hvor skal vi starte? Vi har jo Nordens største Zoom i morgen med tettpakka program. Det er helstending. Masse fette gjester, det kan vi snakke litt om. Og så har vi selvfølgelig da toucha ned på en måte masse musikkmiljøer ute i Europa. Og fått masse hilsener fra dem og lykkeønskninger og support. Så det her har vært og brobygging, ikke minst da, mellom musikkmiljøer, mellom korps og kor og band og kulturskole og alle som driver med musikk eller barn som ønsker å på en måte ha det litt fett og ha en happening å se frem mot da. Så det, og dans, ikke minst, vi må ikke glemme det. Det har vært ellevilt, lett lusbevegelsen. Ønsker vi egentlig bare fortsette med å gjøre det til en veldig positiv og fin greie. Så fyr løs med spørsmål, vi skal kontre med gode svar. Ja, ærlig. Høres ut som det ikke har hatt noe særlig å holde på med, at ganske kjedelige uker, mye ventetid, den finalen, ja. Men om vi går tilbake igjen noen uker da, til den lørdagen dere stod i delfinala, kan dere fortelle litt om opplevelsen? Er dere fornøyde med opptreden og hele pakka? Det må vi si at vi er. Det var utrolig, utrolig gøy, og vi var veldig, veldig fornøyde. Det var et veldig morsomt sceneshow med liksom alle de tingene som var mulig. Det at Hazel er et rom som på en måte er på scenen, og veggene detter, og Stig og Hazel ligger mens de spiller. Det var et utrolig gøy show å gjøre. Så nå har vi, det blir et par tweaks selvfølgelig, bare for å øppe det enda litt. Ellers så var det jo, når vi gikk videre, da var det helt sånn, ok, greit, der er vi, og så... har jo det på en måte virkelig gitt grobunn for lett lusbevegelsen, som da fikk vi på en måte satt det på kartet, viste unga at dette, her kan man nå så langt man bare vil, at grenser er noe man selv setter. Det ble liksom så veldig tydelig eksemplifisert med oss tre korpsgutter som er fra korps, har korpsbakgrunn og står på Grand Prix og er i finale. Det er jo utrolig stas. Så vi er kjempetakknemlige og veldig, veldig ydmyke, og nå er disse ukene har bare vært fullt med glede og masse jobb. Herlig, altså. Jeg ser at det begynner allerede å komme kommentarer. Vi tar noen litt underveis. Vi begynner om en gang. Daniel, han sier hallo. Må bare si at låta deres har vokst skikkelig mye på meg. Så utrolig hyggelig å høre. Tusen takk. Så gøy at du hører på den og streamer den. Det synes vi er skikkelig stas. Den har jo på en måte en annen ting vi fant ut med den låta. Altså, den var jo på en måte... Droppet er jo ganske... Det er veldig in your face, men det er jo ganske få toner og enkelt spill, så det var jo egentlig litt art by accident at det funket så utrolig bra for alle unge musikere.
Så den har på en måte satt seg litt på hjernen hos mange virker det sånn. Den har blitt utrolig godt mottatt, og det vi utrolig ferdig med. Nå har den jo bikket 500 000 streams også, så det jo bare helt sånn... Det er jo virkelig. Ja, altså til og med, vi har jo hatt øvelse med en Torshov-korps, og der det jo... Torshov! Ja! Men, og det et korps med... Jeg har bodd 25 år på Torshov. Jeg kan bjønne spesielt med... kjenne til Torshov! Sorry, Jørgen! Nei! Du kan bare få det ut av systemet! Torshov takeover, men da. Ja, begynner helt 4 og 3 og 5 og alt dette her. Nei, men det fett også. Torshov-korpset er jo et korps som er med mennesker med diverse utfordringer. Og vi hadde en øvelse med de der det faktisk var en som hadde var veldig svaksyn, som leser blindeskrift, og lærte seg låta på øret. Det er fett. Da varmet det hjertene våre, da. Når jeg lærte meg låta deres, så ble det klart jeg å ta på øret. Fordi jeg ser ikke så godt, jeg ser ikke noter, liksom. Da smelter man, vet du. Ja. Er det like charmerende da at jeg kan si jeg spiller ikke instrument, men jeg lærte meg å spille på slurva? Kan du ta den her, Mandy? Ikke her og nå, vi kan ta den etterpå når vi ferdig. Men jeg vil være med. Ja, det bra. Det nydelig. Eurovision Talk sier stå på, gutta. Håper dere tar seien på lørdag. Dere best. Takk. Ja, det er jo... Det hadde jo vært utrolig gøy å marsjere til Rotterdam. Litt lysbevegelsen i ryggen, det hadde vært fantastisk, Stas. Ja, men vi trenger altså det vi kan få. Vi er jo litt sånn underdogs i systemet her, så vi håper jo på at en instrumentalartist å åpne opp for at Eurovision må åpne reglene for å spille live igjen, og alle disse tingene hadde jo vært utrolig gøy å få til. Men da må vi gå videre, så stemmer. Ja, Endre, du merker at energinivået er like høyt som sist, det er bare tilspisset enda mer. Oh yes. Ja, absolutt. Det gikk jo over stokk og stein sist gang, så bare tatt med seg energien fra det. Det er kjempebra. Nydelig. Hvordan har responsen vært i etterkant der? Du, det har vært helt fantastisk, og det er jo det engasjementet vi har prøvd å forvalte, da, så godt som mulig, med barn og eldre musikanter og generelt folk som bare sånn, shit, det her, jeg får bra vibes av det her. Så vi har laget en musikkvideo, blant annet, som ikke er med oss selv. Vi bare heier frem kidsa. Det er Soul Children, som er en korbevegelse i Norge, som synger versene. Og så er det korpsifisert. Hele Let Loose er korpsifisert, så vi har på en måte fått en måte korps til å spille på låta, som blir en egen utgivelse. Det blir Let Loose Movement-utgivelsen, da. Så det her er jo noe som kan potensielt bringe veldig gode vibber ut i hele Europa. Hvis det blir sånn, men det her skal vi bare fortsette med uansett, men den musikkvideoen er spilt inn, det har premiere i morgen på den Nordens første Zoom, som vi arrangerer som en happening da, for kidsa, og alle andre egentlig, men det er noe å se frem mot da, det er en positiv, kul greie, akkurat sånn som finalen på lørdag, så alle som spiller et instrument, eller synger eller danser, har nå noe å øve frem mot, de vet at i morgen på Nordens første Zoom så kommer de til å bli sett av tusenvis av andre, og det er liksom litt kult, fordi det er jo ikke noen konserter eller samlinger eller sånn om dagen, så ha det å se frem mot og vite at på Nordens største Zoom så må jeg kunne dette, jeg må prestere. Det er noe som jeg har fått veldig god feedback på fra veldig mange dirigenter og ledere og koreografer, og shit, nå har jeg, det her presenterer jeg til kidsa som et mål. De er veldig motiverte og inspirerte, og det er nesten der jeg tror alle streams har kommet fra, for vi har ikke playlist eller noe ting, så det er veldig kult. Ja, stor stas. Og så må jeg bare spørre, for jeg synes jeg så, nå skal jeg være ærlig, det har gått hurra meg rundt for oss de siste ukene, altså, men jeg synes jeg så en
litt sånn krøllet italiensk mann stå på en strand og spille låta deres. Altså, vi snakket med Kim for en halvtime siden. Han hadde fått fans i Aserbaidsjan. Dere har fått fans i Italia. Altså, hva skjer? Ecuador de siste som har slunget seg på banen. Wow! Ja, vi fikk et bidrag som blir på streamen i morgen, da. Men det blir jo lett lot. Lett loss, bandidos. Det tydelig. Oi, oi, oi. Nei, han er italienske trompetisten, er jo Andrea Tofanelli, som han heter. Han jo helt sinnssyk. Han spiller jo toner som vi ikke tidligere visste eksisterte på en trompet. Eller hva, sikkert den? Jeg må se litt på den her, og så det mulig å få de tonene ut av hånda der. Så jeg tror det gøy om internasjonale profiler sender bidrag, det selvfølgelig kjempestas. Og det gir jo også fotfeste for bevegelsen i hele Europa. Så nå har vi liksom en utrolig fet profil i Italia som tar dette videre og sprer inspirasjon og motivasjon til alle barn og unge i Italia. Og det litt kult. Da begynner man å skape noe som mye større enn oss tre. Og det er liksom kult når folk tar litt eierskap til prosjektet. Og bare fyrer det videre utenfor vår, hva skal jeg si? Det har ingen på en måte tilknytning til oss. Det vi bare spurte om du syntes det var fett, og så bare tar det helt syke veier. Så det er kult, altså. Det er jo en klapp på skulderen til dere og jobben dere har gjort, da. Dere må jo ta det til dere. Så litt er skapet. Jo, takk. Jo, da er det så ydmykt. Det er så gøy. Man tenker liksom ikke på det som jobb. Det er bare sykt gøy å holde på med. Så det, ja. Har det ellers vært noen andre land som har utmerket seg i støtte og oppmerksomhet til dere? Ja. Og så sa du, Jørgen. Nei, ta det du. Irland var jo ekstremt bra. De har jo på en måte inkludert hva det heter, Drumcore International, som på en måte er bare en helt syk gjeng som blant annet driver og holder på å spille på disse her baseballarenaene i statene og så videre. Fantastisk kule folk og militærorkestre der, som jo er inspirert av gardeprosjektet vi har hatt. Så videre, så det har irene er på ballen, altså. Det er stas. Du streamer jo låta godt i Spania, da, Jørgen. Er det du som har hatt litt påvirkning der? Du som er sånn... Ja, Granca. Nei, altså vi har fått veldig god respons fra flere deler av Europa. Nå er det jo mange på en måte som har sendt oss bidrag med låta si, sin versjon av Let Loose, og det er litt det vi ønsker skal liksom, kanskje skje fremover også, og det hadde vært sjukt fett å da vinne på en måte da norsk finalen og bringe dette videre med at profiler sånn som Andrea Tofanelli eller Drumcore International i statene tar det videre og bare gjør noe sjukt fett som på en måte da har grobunn i Let Loose movement da, og det er jo det den musikkvideoen også er tiltenkt da, som kommer etter finalen, men har premiere på Nordens første Zoom i morgen, er at det skal liksom være for kidsa, av kidsa, og være som en inspirasjon til alle som kommer etterpå. Mm. Det er nydelig. Og det både setter jo en viss standard, da, for vi i Grand Prix-fans får jo ofte høre at ja, om dere lever i en sånn boble, en sånn eget univers, og musikken som er der, den hører bare hjemme der. Men dere er jo med på å motbevise akkurat det nå. Det spres jo til hele verden, alle verdens skriker og klokker, og det varmer et Grand Prix-hjertet å se, for at, da blir vi tatt på alvor, da. Det er litt kult. Ja, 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 ja. Det her er jo på en måte et prosjekt som har... er jo på en måte befestet i Eurovision, ikke sant? Men er et prosjekt som har et budskap og en misjon, da. Som er på en måte langt større enn å bare være med i en låtskrivekonkurranse. Så det er liksom... Det synes jeg er litt gøy. Men det er jo også litt tidligere... De siste års vinnerne har jo også hatt liksom litt budskap i låtene sine. Mer enn å bare være en catchy låt. Så det er litt sånn... Det kan være en utvikling, da. Absolutt.
tar en titt på kommentarfeltet bare. Andreas, så håper dere får en bra plassering i finalen. Hadde troa på dere delfinalen. Masse lykke til. Takk skal du ha, Andreas. Tusen hjertelig takk. Så utrolig hyggelig. Det håper vi også. Altså, men et tips til deg, Andreas. Hvis du skal bette litt penger, så bør du gjøre det på odds nå, fordi oddsen sinnssykt høy. Betson har ikke troa på det her, så der har du mulighet til å tjene penger. Hvis du better penger og stemmer på, da er det vinn-vinn-situasjon også. Ja, for nå, i dag så har dere fått lite startnummer i finalen. Hva tenker dere om det? Altså startnummer 5, midt i en gang, rett før midten. Har dere noen tanker? Nei, var ikke Jovst litt sånn tilsvarende når han vant? Jeg mener at han var ganske sånn... Det her liker jeg. De lå nederst på oddsen, de var midt i startfeltet. De vant. Det går bra, liksom. Det er kult. History repeats. Nei, jeg tror også Jovst var ganske midt på. Og jeg tror ikke det har så mye å si. Det her handler om at folk bare er på, for det skal jo stemmes 3 ganger. Så det er jo litt sånn, her handler om å være en aktiv publikum i hele veien, da. Men vi gleder oss. Vi har, som sagt, tweaked litt ekstra på showet, og vi har spilt masse siden sist, med både øvelser og med korps og kor og barn og sånn, så vi er in shape. Det er nydelig. Blir det store endringer på showet, eller hva? Hør nå, fiskegutten, også. Det er gøy, Endre. Det er bra. Nei, sist gang fikk vi jo sånn 3 påstander, og så var det en riktig. Gi oss 5, og så 4 riktig nå, da. Så skal vi se om vi kan. Av de 3 så er det 1 til som er riktig, da. Nei, du, det blir finpusset på. Det blir jo selvfølgelig litt mer effekter på. Og klargjort for Europa, rett og slett. Det er egentlig det vi har tweaked på. Altså, hvordan skulle dette tatt seg ut hvis vi havner i Eurovision Contest-finalen? Fordi man må jo ta opp et lite sånn ekstra opptak. Hvis det blir sånn at vi ikke kommer til, altså for reise til Rotterdam, så må det være et opptak som man sender inn. Og det er det vi har på en måte nå tunet det nummeret her inntil, er at det som nå leveres, det skal være klart for Rotterdam. Og hva innebærer den tuningen? Nei, vi skal ikke. Og streamer om. Enda større instrumenter. Og... enda mer morfing. Og... Du ser Sigurd bare velvere bakover. Jeg klarer ikke å holde deg. Jeg har bare kommet til å tenke på en ting, ja. Mens vi først sitter og enda er tidlig i livestreamen. Har vi delt denne her inne i den Facebook-gruppa deres? For det tenker jeg hadde vært litt lurt for de som er, altså de 11.600 medlemmene. Det har vært sjukt fett. Grattis med å runde 10-tallet og nå 11-tallet. Thank you. Jo, nå ble jo feiringen vår ikke så stor, da, for sånn, vi har holdt på i nå... 11 år, og har nådd 10.000. Dere har holdt på i 5 uker og har nådd 11.000, så vi sitter her og lurer på hva er det dere gjør riktig som vi gjør feil. Har du noen tips? Nei. Altså, oppgave dere slurva til noe mer, med litt mer trøkk. Ikke sant? Ja. Nei, jeg tenker jeg går og deler den i den der Facebook-gruppa deres, sånn at alle som er der ser at dere er live også, så er ikke det litt ordentlig da? Jo, gjør det. Absolutt. Gjør det. Så kan dere prate litt imens. Jeg har jo en ting jeg lurer på. Dere har jo mobilisert som bare det, og dere har jo drivet på med veldig mye merch og sånn. Dere har hatt noen sånne gensere med sånn tall og bokstaver og diverse, og det har jo fått med meg at det betyr litt ting. Har du lyst til å fortelle? Nei. Alle? Det er gøy. Vi har
vi kan si, vi har veldig lyst til å fortelle, men det ikke alle historier som egner seg på direkte sendt hverken stream eller fjernsyn. men, Jørgen, det er konseptet, det altså planen at Let Loose-bevegelsen skal liksom utkrystallisere seg litt og litt etter hvert. Vi skal slippe litt og litt nyheter hele veien, og de tallene er med på de da. Så det her er liksom noe som kommer litt lenger ned i veien. Vi skal lansere da en neste single som kommer også da ikke så lenge etter finalen, som da kommer til å fortelle litt mer om de tallene. Så det vi har liksom en litt langsiktig plan her, som da også forhåpentligvis passer seg veldig godt i Europa. Da. At det her er liksom noe mer enn bare et bidrag da. At det er en historie, det er wow, hva skjedde her nå? Og om det ikke går til Europa, så lever vel det lysbevegelsen allikevel. Og da kommer vi til å utkrystallisere de tallene litt mer ved neste single. Mm. Som da finner videre i Let Loose-bevegelsen. Fikk jeg mer enn nok svar på det ja, likevel. Kjempebra. Men merch-prosjektet har jo vært utrolig, utrolig gøy. Vi har jo, det trodde vi jo aldri vi skulle drive på med. Nå har vi jo nettbutikk med klær, og det t-skjorter og undis og kapser, så klart. Ja, det er ikke måte på her, ja. Stig Espen eksemplifiserer jo hudin. Da har vi hatt et veldig kult samarbeidsprosjekt med en fyr som heter Erik Bergan, som har malt custom hudis i et veldig begrenset, eksklusivt opplag, og så videre og så videre. Så det har vært veldig, veldig gøy. Så vi har blitt kleshandlere, og det ikke måte på hva Blåpåkan har blitt på 5 uker her. Altså. Kan bli butikk av NGP, sier Ja. Vi lanserte jo også en malekonkurranse med der man kunne sende inn bidrag med hva man ønsket å male. Og har loddet ut 3 malingssett til 3 barn. Som nå skal få et kunstprosjektutfordring. Og det er utrolig fett. Så det oppfordrer vi bare videre til at det... Hvis man har lyst til å på en måte omfamne det litt, kunstprosjekt og maling, så kontakt Erik Bergan, for han er bare en mester på de tingene der. Utrolig kult. Jeg synes det er så deilig at dere tenker på så mye mer enn bare akkurat liksom her og nå. At dere har liksom lagt veien nå. Nå har dere startet på noe. Denne bevegelsen her, den kommer til å bli svær. Det kan jeg bare se for meg. Og jeg jobber på barneskole selv og vet hvordan barn reagerer på fengende musikk. Så dette her... Altså, vi håper jo bare at dette fortsetter, og at det ikke er et Grand Prix-besøk bare på dere, uansett hvordan det måtte gå. For at Blåsemafian, dem har skapt noe som må leve lenge, tenker jeg. Det er jo utrolig hyggelig. Det er jo veldig stas for oss å være med i dette sirkuset her. Det har jo, når det handler om låtskriving, og vi har jo på en måte tatt steget fra å spille for en del artister, til å samarbeide tett med artister, bli tidligere inkludert i låtprosessen, til å bli artisten, til å bli våre egne produsenter og låtskrivere, så det er jo klart, da er jo Grand Prix stedet å være. Det er jo det. Jeg begynner på å skrive historier på flere enn en måte, når dere er med her, både først og fremst med deltakelsen, og med det dere har skapt ut. Ja, visst. Titte litt i kommentarfeltet. Ole Kristian, stå på gutta. Håper dere tar seieren på lørdag. Dere er klart best. Ja, det er rått, Ole Kristian. Takk skal du ha. Men du har bildet. Ja, tusen takk. Vi tar bort den, André. Det er Magne som sier dere bør vinne. Meg og kona mi stemmer på dere. Denne vil være bra internasjonalt også. Topp 3 Eurovision garantert lykke til. Og det er faktisk bildet av han og kona, tror jeg. Ikke Tix, så det er veldig greit. Det er Tixine. Tusen takk, Arne. Ja. Og her er det mer kommentarer. Rolf, min arbeidsleder, har troa på dere og er ganske sikker på at dere vinner hele greia. Det er hyggelig, Rasmus. Kanskje du får troa på det? Det er veldig bra. Arbeidsleder Rolf er mannen i krigen. Det er bra. Han setter vi ord til. Jeg håper at du har trøver, da. Hva sa du?
Vi håper at du har tro og da ikke på arbeidsgiver. Ja, det var det jeg sa. Og så har vi Grand Prix-entusiast Steinar Vågen, min nummer to etter Jørn av alle 26. Jeg elsker blåserekker i musikk. Er så utrolig feel good. Så hyggelig. Da har du fått i posen av sekk, Jørn. Ikke videre samme valgkar. Det var jo utrolig stille. Mm. Det kult. Hyggelig å se han tilbake. Vi var jo, vi konkurrerte jo, Jagger. Så sykt koselig at han tilbake. Mm. Og det jo litt sånn spennende. Han var jo en av de store favorittene i den delfinalen. Og dere kom liksom fra, ikke intet, vil jeg si, men som nye. Han en meget veletablert artist. Og bare rett i finalen på dere. Ja, nei, altså, vi har massiv respekt for absolutt alle artister, og veldig ydmyke, altså. Så all støtte som har kommet, vi jo 100% avhengige, fordi vi har jo på en måte ikke noe, ikke den fanskaren eller det renomméet som på en måte Jørn har da. Han har vært lenge etablert artist, så det setter vi utrolig pris på alle som trodde på oss i semifinalen. Og så håper vi at enda flere nå har troa inn mot finalen da. Mm. Og det er jo det, må jo bare poengtere det at det hadde vært fett å utvide Eurovision-konseptet med noe live. Det hadde vært fett for Norge og for Eurovision, tenker jeg da. Det hadde vært veldig kult. Mm. Tror det mange Eurovision-fans i ryggen der, for de savner livemusikken, veldig mange av de, spesielt de som har fulgt med i veldig mange år. De veldig fan av det, og vi hadde jo Kork inne for noen år siden, og det var jo en av de fineste finalene på lenge, for det er noe ekstra storslaget når du har Kork i ryggen på artistene. Du føler liksom at de står der med et, hva heter det for noe, altså, ja, nesten sånn 17. mai-tog i bak seg. Det bare så mye mer lyd, og så mye mer trøkk, og så mye mer... Det er liksom noe med følelsen av å skape noe musikk sammen, det er noe helt annet. Når du faktisk skal interagere sammen med så mange andre musikere, det er da får man på en måte et lite hakk til av magi som nesten bare skjer da. Så live, må tilbake. Apropos Kork, vi har jo fått skrevet et innsides bra symfoniorkesterarrangement. Eivind Hannisdal er en helt og en arrangør. Det er et kunstverk, og der har vi har sendt det til Kork, og de er hyperpositive på da å bringe dette videre som at Kork blir forbereder innenfor orkesterverden, ikke sant? Og spille dette og inspirere barn og unge som driver med orkestermusikk. Og så det blir veldig spennende, så det kommer, men nå da etter finalen da. Så det er mange baller i lufta på en måte både før og etter finalen, så det gleder vi oss til å vise dere altså. Ja, vi gleder oss til å følge med på den veien dere har begynt på, for det er helt utrolig å bare se, altså mange av disse delfinalistene som har gått videre har blitt litt sånn, de ligger litt på vent, og så ser man dem igjen til finalen. Det har vært umulig å unngå å få opp dere i alle sosiale medier, på Facebook, dere er overalt, og ikke i en negativ forstand. Det er veldig gøy, for dere har så mye på gang, da. Det er masse spennende som skjer. Virkelig. Mm. Takk. Og det er for alle som ser på, bare still spørsmål, så skal vi svare så godt vi kan. Vi er her for dere. Mm. Det kommer kommentarer her, og så tenker jeg at jeg vet ikke helt om denne her er... Så tenker du hva om vi snakket om Jørn i sted? Jørn er jo min... Jeg er fra Fredrikstad, og Jørn bor i Fredrikstad. Og jeg har vokst opp med metal, så jeg vet ikke om alle har fått med seg den metal-versjonen til et lus. Men det var jo basically noe vi lagde... Eller som Simen Sanne spurte om, fordi han så at Jørn skulle være i vår samme delfinale som oss, så sa han, Jørn har jo et budskap med å ha inn mer rock i MGP. La oss få det til å skje uansett via Let Loose. Så det har vi nesten lyst til å nå bare... Vi gratulerer Jørn med å gå videre fra i går. Og mer rock i MGP, drittøft, og derfor har vi også en rockeversjon av Let Loose da. Sånn til alle som digger det, da kan dere bare høre på den. Så herlig. Den må dere få sendt til oss, vi kan dele, for det tror jeg det er mange Grand Prix-fans som vi ser. Absolutt. En sånn opp mot finale da, finaleheatet. Hva synes dere om finaleheatet?
det er jo utrolig sterke folk, men det er utrolig fine folk også. Det er liksom, mange av dem har vi jo samarbeidet tett med tidligere, og mange kjenner vi til, og mange kjenner vi ikke til, men har begynt å kjenne til, så det er liksom, det er en veldig fin mix, og det er ganske forskjellige ting. Så jeg tror det blir en veldig bra finale, veldig fin finale, og en hyggelig finale. Veldig variert finale. Ja, det er det, og det er jo veldig bra. For alle som liker musikk, så er det veldig, veldig bra at det er sånn at vi har både jorden og vi stiller med blås I EDM og det ene med det andre. Så det er veldig, veldig kult. Så vi gleder oss. Vi gleder oss, rett og slett. Det gjør vi selvfølgelig. Men jeg har lyst til å stille et spørsmål til hver og en av dere, ikke som gruppe. Fordi det 12 låter I finalen. Vi setter dere litt på sidelinjen akkurat nå og tenker de andre 11. Jørgen, hvis du kunne fått lov til å fremføre en blåsemafian-versjon av en av de andre låtene, hvilken ville vært? Oi! Det måtte nesten vært Jørn, da. Ja. Hvordan var den, ja? Jo, det er det, ja. Altså. Jørgen jo forkjemper for at rocken skal inn I Grand Prix. Jeg tenker altså Jørgen forkjemper for at saksen skal inn I rocken. Ja. Ja, det var et godt valg, og det hørtes jo veldig bra ut. Nydelig. Sigurd, klarer du å velge ut fra de andre 11? Jeg synes jo det riffet som godeste Emmy har. Ja. Rett etter Welcome to the Hood. Kunne vært dritkult å arrangere ut til The Blås. Welcome to the hood. Det hadde vært dritkult å ha hatt litt powerblås på. For eksempel, kanskje vi skal gjøre litt medley, Jørgen. Bare arrangere opp alle låtene I blåsmarkedet. Slapp av litt, jeg har en challenge etterpå. Og stig til slutt. Jeg hadde jo tenkt å se Emmy der, faktisk. Den er... Klær oss litt sånn med tanke på instrumentale partier og sånn. Veldig kult instrumentale partier på den. Så jeg må nok slenge meg på Sigurd på den, ettersett. Det kult. Og da har jeg en liten challenge. Hvis dere har mulighet og tid, jeg vet dere har mange baller, før Grand Prix-finalen å lage en liten medley av Jørn, Emmy og Let Loose. Og sende til oss så vi kan dele. Klarer dere det, tror dere? Altså, live challenge her og nå, liksom. Vi kan sende det senere. Jeg blir litt tenta I den. Det er gøy. Jeg ser litt frem med arrangeringsverktøyene her nå. Får vi se hva som... Du har allerede Sibelius åpen, Sigurd. Oi. Noteprogrammet. Men det hadde vært kjempegøy I hvert fall. Vi digger at dere så utrolig på og så altså, ikke redde for en utfordring. Så hvis dere får til det, så skal vi dele den på alle våre plattformer I hvert fall. Kjempegøy. Nå tar litt kommentarer her, for det kommer en del. Kristian, for en herlig gjeng. Masse lykke til på lørdag. Gleder meg til å se dere I finalen. Ja, men takk! Hyggelig! Altså, det skulle vært sånn... Bunad, da. Finalen skulle vært sånn interaktiv sending, sånn at man liksom så også de som så på, hvis du skjønner. Litt sånn som vi har det nå, at sendingen I venstre hjørne, og så ser man bare publikum. Det hadde vært fett. Det jo noen denne UFC som har nå. Zoom Grand Prix, det kunne jo dere faktisk ha ordnet. Altså, nå har vi hatt Norges største Zoom. I morgen det Nordens største Zoom. Anbefaler alle å bare logge seg på der. Musikkkorps.no finner man påmelding. Da får du det. Eller bare gå inn og bare... Alle våre som har.
Ja, ja, vi kommer til å poste. Så følg oss et eller annet sted. Men Norden, og så Europas største sum, da, selvfølgelig Rotterdam. Mm. Må jo være neste nå. Det neste next level. Nei, det må jo det. Vi må jo bare... Ja, og så tar vi verdens største sum neste år, når finalen da skal være i Norge igjen etter, og den har blitt vunnet og tatt med hjem hit. Ja, ja, ja. Eurovision Zoom Contest. Det er helt ja. Jeg synes det burde vært et nytt konsept, ja, altså. Ja, du burde ikke løse det, altså. Ja. Jeg er på, sikkert. Ole Martin, ha tro på dette. Skikkelig kult. Lykke til. Tusen takk. Takk. Det er veldig koselig å høre. Ja. Deilig emoji-valg. Ja. Så, Rasmus lurer på hvor hun jenta som synger med dere har blitt da. Hazel altså. Hun jenta, hun heter Caroline Teigen. Hazel, hun er helt rå. Vi gleder oss jo selvfølgelig til i morgen, da er det første kameraprøve. Så hun er 100% med, og nei, vi er ufattelig stolt av det samarbeidet. Og hun kommer til å bare leie det på lørdag. Ja. Ja. Har for øvrig sluppet en utrolig fin låt nå nylig, som ikke husker hva den heter igjen. Hjelp meg. Lifetime. Ja. Lifetime? Lifetime? Unnskyld, kan du si det feil? Lifetime, ja. Den er i hvert fall kjempefin, så gå og sjekk den ut hvis dere ikke har hørt den, for den var ja, veldig, veldig bra. Veldig bra. Ja, veldig kul låt. Sjekt ut. Hannibal Blåsemafian er den nye Bobby Sox, bare med festlig saksofon. De skal vinne! Altså, først og fremst, gratulerer med det beste navnet noensinne. Det er jo bare seier i navn. Tusen takk, altså, det er Bobby Sox. Vi har jo faktisk spilt La det svinge med Bobby Sox. Det er det. Ja, og Stig Espen er jo på regelmessig turné med Hanne Krogh, så det er veldig, veldig, veldig hyggelig kommentar. Tusen takk. Ja, visst. Tusen takk. Og så er det en hilsen til Hazel her, eller bare til dere. Hazel har god stemmevokal med et hjerte fra Tinka. Ja. Mm. Ja. Absolutt, uten tvil. Vi er enige, vi også. Og så sier Camilla, det er veldig sterk finaleår. Tror på en veldig jevn finale på stemmer. Har dere noen tanker om det, eller? Med tanke på at det er så mye forskjellige sjangre og så mye ulikt gjør. Ja, sikkert. Jeg tipper folk, altså alle hver sin sjanger og hver sin type artist tar med seg sitt publikum. Så det blir sikkert en veldig jevn finale, altså. Mm. Det vil jeg tro. Vi snakket litt med... Ja, nei, det er jo også mulighet til å stemme fra utlandet, som selvfølgelig, det er jo både positivt og negativt, alle nordmenn i utlandet får lov til å stemme, men vi håper jo at det er nordmenn flest som stemmer på en norsk bidrag, da. Det hadde jo vært fint at det er nordmenn som representerer mesteparten av medgivningen på lørdagens sending. Men man har tre stemmer hver, og må forholde det riktig. Så vi gleder oss. Ja, selvfølgelig blir det jevnt når det er så mye sterke låter. Så, ja. Mm. Er det en der liksom tenker at den er vi redd for? Nei, det er et for sterkt ord, altså. Den ser vi litt ekstra, liksom. Den følger vi litt ekstra med. Nei, hva skal vi si til det? Det er vanskelig å plukke igjen, altså. Det er så mye bra låter i år. Det høres som Stig har litt løn. Stig, du er Grand Prix-fan fra før, da. Altså, nei, jeg vil ikke si at det er noen, på en måte, ingen liksom, frykt er feil ord å bruke i den sammenhengen. Det blir bare en utrolig kul finale. Utrolig mye fete, bra folk som er med, og det blir bare fest. Musikk-Norge er ikke så stort, det er ikke det, vet du, fordi altså, jeg snakket med Christian Ingebrigtsen da, bare om en session neste uke, og han har jo skrevet låten til Rein, så han bare, vi er faktisk konkurrenter, og det er litt gøy. Og så Atle kjenner jo kjempegodt, så det er liksom kollegaer oppi en konkurranse, som er liksom, det er litt, ja. Så man skal liksom, hvis man frykter sin beste venn, så er det litt rart å gjøre det på en måte. Ja, man unner jo sin beste venn suksess, liksom.
Ja, nei, men vi tenker alltid på låtene da, når vi diskuterer Grand Prix, er det alltid låtene vi diskuterer, og vi snakker ikke om person og artist, fordi vi vet at Norge er lite. Ja. Men det jo begynt å liksom tilspisse seg, man merket det, litt sånn, følger litt med på den, og den der skal vi se litt opp for. Så det, jeg tenker at selv om man ikke kanskje vil snakke om det, så kjenner man nok litt på det. I hvert fall gjør vi det i Endre, vi som sitter og skal vurdere og sånn. Vi kjenner liksom på at vi begynner å verne om favorittene våre, sånn, ja, men jeg vet dette bedre enn deg, jeg klarer å peke ut vinneren, og så sitter du, ja, men jeg har rett vinner. Det tror jeg på. Nei, men uansett hvem, beklager Endre. Nei, vær så god. Nei, uansett hvem man har som favoritt og sånn, så ønsker vi jo at alle som har mulighet, sleng dere på med den Zoomen vår i morgen, fordi det, der ønsker vi å liksom, levere en fet sending, som skal være underholdende fra start til slutt, med masse fete gjester. Vi har også med Tale fra NRK Super, som sidekick, og er liksom kjent fra et program som heter Klassen, som er veldig tipt for barneskolene og oppover. Så det kommer til å bli liksom ganske cool happening da. Så uansett om du digger en annen låt, så tune inn da. Ja, gjør det. Disse gutta her som dere merker er gøyale å prate med og følge med på uansett hvem du heier på i år. Du har en hilsen fra Hviterussland. Hi guys, yes. What song from the current MGP do you listen to the most? What kind of music do you listen to in your everyday life? Suggestions, some songs. Altså at du kan foreslå noen låter. Good luck, you are wonderful! Oh, altså, jeg kan begynne med den. What songs from the current... Take it in English. Yes, what songs from the current MGP do you listen to the most? That's a good question. I hold my I stick to my earlier answer and say Emmy, I think that song is killer. And what kind of music do you listen to in your everyday life? I actually have a really soft spot for like this West Coast pop style from the 80s. sitting listening to Chicago and Al Jarreau and that gang. And one of my favorites these days are actually Hedda May. She's a brand new Norwegian artist. She's such a talent, and she has this song called Carry On, which is, I totally love that song. One of my favorites ever. So that's my tips for today. Carry On by Hedda May. And if Hedda May, we would love to work together. Hører du, Hedda? Any of the other guys want to answer the question from Belarus? Take it, you think. Someone's getting a phone call. Of the current MGP, I think it's, Hero, really, is played a lot on the radio, so I hear it a lot there. Emmy, I think, yeah, it's a really cool song. In my everyday life, I listen to all kinds of music, you know, I have a very broad taste, so everything from, you know, Dream Theater to Chicago Symphony Orchestra, you know, everything in between, so. Cool. Jørgen? George. George. Når vi i Norge, når vi i Norge, så det Jørgen, og så vi var i London for et par år siden, så plutselig sier han, hi, I'm George, og vi holder på med andre latter, og så var vi i Las Palmas de senere samme året, og da det plutselig, hello, I'm Jorge. Fineste verdensborger, han... Jeg elsker det, Jørgen, det så nydelig, altså. Sånn det skal være. Nei, if I would say some songs that I listen regular to, I would say like Smooth Jazz. Actually, I listened a lot to like music which calm me down, and because music is always like for us to as a creative flow and workflow. So when I relax, I want to like have it smooth. Meditation music. Instrumentation music, yeah. Meditation.
Meditation, yes. Suggest some songs. I would just suggest another Norwegian artist because we support Norwegian artists. So Henrik Høven, he's called. I don't know if you have an Ø. Jorge Høven. Enrique. But he's really great. So yeah, check him out. He's like insane. And Mettesson is always like is an old friend of mine and a really up and coming guy. So Mettesson, check him out. Yeah. There you have it. Thanks for the comments from Belarus today, by the way. We love that you're watching with us here in Norway. Thank you so much. Og jeg tenker, gutter, når vi holder på i 3 kvarter, kanskje på tide å la dere få fortsette med forberedelsene, så ikke vi sluker all tida med alle de ballene dere har nå. Det veldig god å være her, altså. Det veldig god. Ja, det så kult å ha dere innom. Altså, når jeg liksom kommer inn noen tekniske spørsmål angående morgendagen, så det bare rock med mail. Det jo ingen som har gjort altså, Nordens største sum før. Det ingen som har gjort det, så alle bare sa, hvordan har dere tenkt å si det? Ja, nei, altså, det blir utrolig spennende å se, og jeg håper jo at alt går så bra for seg for dere i morgen. Det gikk jo så bra siste gang dere satt i gang med Norges største sum, så det blir utrolig gøy å følge med i morgen. Og det er da fra klokka 6-7 i morgen, ikke sant? Og lenken finner man da på alle deres plattformer overalt. Yes. Yes. Nei, men gutter, skal vi se, vi har et par kommentarer til vi må få med før vi gir oss her. Det blir litt av en stjernekamp på lørdag, sier Kirsti. Morsomt. Det er jo, vi har jo faktisk spilt på hver eneste sesong av stjernekamp siden 2012. Som var det første sesongen, så det er jo liksom der vi begynte å komme inn i NRK-systemet, så det er en fin kommentar. Godt observert, Kirsti. Og så vi har all, jeg spår, Blåsmafian har blåst alle av banen. Jeg mistenker at dere er meget populære i Norge og kommer garantert til å stå igjen som en av de siste 4, om ikke helt øverst til og med. Det var hyggelig, Harald. Wow! Det var hyggelig, tusen takk. Wow! Tusen hjertelig. Ta med dere all kjærligheten fra kommentarfeltet, men vi får det selv ikke til live Zoom under finalen, men vi er jo her. Vi er på baksiden av kamera og sitter og titter på dere og følger med og heier. Så, takk. Dere gjør en kanonjobb. Det er veldig, veldig koselig å være med dere hver gang. Så. Ja, virkelig. Hva dere har dratt i gang med ESC Norge, altså. Supert. Tusen, virkelig. Ja. Dere representerer jo på en måte dere, det fellesskapet og det samholdet som vi er så stolte av å vokse opp med, ikke sant? Og at dere på en måte også har en plattform og et samlingspunkt for det, det er bare helt rått. Så cred til dere. Så kan jo jeg snakke på vegne av oss tre og Hazel at vi gleder oss sykt mye til lørdag, og håper at, at vi kan gjøre et show verdig for Rotterdam. Masse lykke til med resten av uka og lørdagen. Tusen takk. Vi er så glad for å ha dere med oss her. Tusen takk til alle som har sett på oss her i kveld. Det har vært kjempestas. Fortsett å stream, fortsett å støtte artistene våre, fortsett å hei. De får det med seg, de setter pris på dere alle sammen. Ha en kjempefin Grand Prix kveld videre, gutter. Takk for nå. Takk for dere. Ha det. Ha det.